når vi starter arbeidet vårt, vi vil sørge for at håret er jevnt for et mer presist klipp. Vi vil begynne med å klippe med en maskin med festekam nummer 2 eller 6 mm. Vi skal utføre bevegelsene våre ved å jobbe på paneler. Fra fronten av skallen til midten av det øvre paritalområdet. På denne måten vil vi klippe i motsatt retning av hårvest for å oppnå større presisjon. Vi vil gjenta disse handlingene for å sikre at vi får så jevn lengde som mulig. Vi klipper også i horisontale paneler for å sørge for at alt håret er klippet til samme lengde. Dette gjør at vi kan ha enda mer kontroll og presisjon over håret. For å mestre denne typen verktøy er det nødvendig å ha absolutt kontroll over trykket som utøves på skallen, som må være moderat, og å gjøre repetisjoner uten å skape noe vinkel, og dermed sikre et rent, presist og jevnt snitt. Fader en gradvis overgang der håret går fra veldig kort til litt lengre, og som også gjør at det går fra lyst til mørkt. For å oppnå et optimalt resultat vil vi organisere vår fade med en arbeidsplan i tre deler. En del for hver side, og den siste delen bakområdet. Det er grunnleggende å starte vårt arbeid med å lage en masterlinje eller guide, som hjelper oss å strukturere faden til hver enkelt person sin hudeform. I dette tilfellet vil vi markere guiden vår ved å lage et veldig forsiktig trikk med en maskin som har et veldig presist skjæreblad, 0,1 mm, men også sterk nok til at vi kan oppnå en større skjæreevne. Siden vi jobber med en ganske smal hudeskalle, vil vi lage en litt buet masterlinje. Vi starter fra området ved sfenoidbeinet og går gjennom det temporale beinet til midten av occipitalbeinet. Når guiden vår er rett, definert og i ønsket høyde, fjerner vi overflødig hår fra bunnen. For å få en fade fra huden, bruker vi en barbermaskin ved å gjøre bevegelser fra bunn til topp. Vil vi lage en parallell linje under guiden. For å slette den nye linjen, vil vi plassere barbermaskinen diagonalt og uten å bruke press. Vi vil gjøre sirkulære bevegelser som lar oss integrere den lette lengden i håret jevnt. Vi kobler begge sider med den øvre delen ved å bruke festekam nummer 1,5. Vi ville gjøre dette med lukkeblad i første omgang, og deretter åpne. Når dette trinnet er fullført, oppretter vi en ny linje parallelt med masterlinjen. Vi jobber nå uten feste, men med bladet helt åpent. Deretter fader vi denne nye linjen fra bunn til topp ved å bruke klipperen vår, med helt lukket blad. Vi vil gjenta den samme teknikken ved å bruke festekam nummer 1. Åpen først overst, og deretter lukket nederst. For å fullføre dette trinnet og oppnå en enda jevnere fade, vi vil gjenta prosessen. Denne gangen ved å bruke festekam nummer 0,5. I dette øyeblikket vil vi jobbe med bladet 100% lukket. Og vi vil fullføre trinnet uten feste og med helt åpen blad, for å justere enda mer.
Som en siste detalj, vil vi bruke en trimmer for å fullføre justeringen av faden på masterlinjen. Hvis trinnene våre ble gjort riktig, vil vi nesten ikke ha noe hår å klippe på dette tidspunktet. Vi fortsetter vår arbeid på den andre siden, og tar som referanse masterlinjen som ble definert opp til baksiden av skallen. På denne måten vil vi oppnå en jevn fade på begge sider. Nå er det bare et spørsmål om å kopiere nøyaktig de forrige trinnene. Vi vil lage en oversikt over dem som vil hjelpe oss å forenkle og selvfølgelig å memorere dem. 1. Masterlinje med 0,1 mm presisjonsblad. 2. Fjern overflødig hår under masterlinjen. 3. Alltid barber under masterlinjen. 4. Klipp med festekam nummer 1,5 og lukk bladet rett over masterlinjen. 5. Fortsett å kutte med festekam 1,5 og åpne blad for å forene den øvre delen av panelet med den øvre delen av skallen. 6. Lag en ny linje parallelt med toppen av masterlinjen. Vi jobber bare med åpen blad. Ønsket linjetykkelse 1 cm. Fjern masterlinjen med et helt lukket blad. 8. Klipp rett over den siste linjen som ble opprett ved hjelp av festekam nummer 1 med åpen blad. 9. Fullfør integreringen av denne siste linjen ved å bruke festekam nummer 1 med lukket blad denne gangen. 10. Finjuster faden ved hjelp av festekam nummer 0,5 med helt lukket blad. 11. Finjuster med et helt åpen blad og uten feste. 12. Avslutt med trimmeren for et optimalt resultat. For å avslutte arbeidet vårt, integrerer vi baksiden ved å folde trinnene som allerede er beskrevet. Det er verdt å nevne at avhengig av kravene til hver jobb, kan dette området være bredere enn hva vi ser i akkurat dette tilfellet. Alt vil avhenge av formen og lettelsen på hodet vi jobber med. Når tiden er inne for å definere linjene i pannen, vil vi plassere oss rett foran kunden eller modellen. Vi vil bruke trimmeren, og alltid arbeide fra midtpunktet i sentralsonen og ut mot sidene. Dette vil tillate oss å ha mer kontroll og balanse på linjen, noe som forhindrer oss fra å ende opp med en skjev linje. Vi vil følge de naturlige linjene uten for mye innflytelse, og oppnå en jevn og subtil finish. Merk, for å oppnå et skarpt og definert resultat, som ikke ser kunstig ut, er det ekstremt viktig å ikke prøve å oppnå maksimal definisjon fra starten. På denne måten vil vi unngå å heve profilen over det som er nødvendig. For å gi luggen en lengre og mykere effekt, bruker vi klipperen med bladet helt åpen. Med noen få enkle berøringer vil vi oppnå en liten reduksjon. Dette vil tillate oss å gi mer definisjon til profilen til luggen når vi går over kantene med den rette barberkniven. For å gi friskhet til dette urbane utseendet, vil vi skape en detalj på toppen av pannen, som står i kontrast til skyggelengingen av håreklippet. Vi bruker trimmeren, starter fra en rett linje og avslutter designet med en buet del. For dette siste trinnet anbefales det å bruke hjørnet på bladet, og dermed sikre et redusert, men presis klipp. Til slutt vi vil profilere med barberkniv for å oppnå en bedre og mer definert kontrast.
bevegelse nevore må alltid være jevne og ekstremt delikate. Når vi designer, og selvfølgelig i en rekke barberende jobber, er det avgjørende å alltid jobbe fra skissen til detaljene. For å konkludere, må vi alltid huske viktigheten av å vite hvordan vi kan tilpasse hvert design til de morfologiske trekkene, til hvert enkelt menneske. Med dette mener vi å sørge for at vi har riktig tetthet og rotvinkel. Derfor kan vi få et rent, raffinert og elegant design.